eskerrik osekia. Ja. Han skulle sett han i vatten, det var... Han var kjapp. Det var Sigrid som ringte, de kom ikke begge. Nå er det over halvparten som er veldig avbud. Jeg tror det er noen som synes det er unnaturlig å komme her i dag og rope hurra og etter alt som har skjedd, ja. Tenk om det er litt avbudset. Du skjønner hva slags signaler er.